Jeg en sånn type som trives egentlig best i det kliniske rommet. Altså det betyr at jo verre folk har det, jo mer føler jeg at jeg har å bidra med. Så har jeg også en sånn side jeg liker å formidle. Så jeg en sånn type som sier ja til sånne formidlingsforedrag. Så gruer jeg meg veldig rett før. Så jeg håper egentlig at det her seminaret ble avlyst. En forklaring på stress kan være at det aktivering. Altså at det kroppens måte å være våken på. Så hvis man ikke har noe våkenhet, da noen som hevder at da man død. Så grad av aktivering, det kan være en måte å se på stress på. Slik at det trenger ikke være bare negativt. Hvis du tenker på det som aktivering, men høy aktivering over tid, det er forbundet med det vi forstår som negative assosiasjoner til stress. Stress, det står jo lista bak der på den slidesen dere har her. Og så har jo liksom snakk om stress, kom og inspirere oss, vær positiv og ha akademisk stand-up. Så er det noen dere som tenker sånn, nå kommer det en sånn sneversyn psykolog og skal liksom fortelle oss hvordan vi skal gripe dagen, eller sette oss selv mål, eller tenk mer positivt. Så er det dere som forventer det, dere blir litt skuffet her nå. Jeg tror de, mange av oss håndterer stress på en ok måte, særlig hvis det skjer sånn akutte krevende ting. Det som jeg har mest fokus på, det er hva som skjer med oss når vi over tid opplever å ha mye negativ stress i livet vårt. For da ser vi at det kan ha negativ innvirkning på helsa vårt. For da er det mer eller mindre hensiktsmessige måter å redusere stresset vårt på. Og det er jo det jeg prøver å ha fokus på. Hva trenger vi? Hva skal vi gjøre for å dempe det negative stresset, slik at vi er mer i balanse i livet vårt da? Tilbake til fastlegen. Jeg spurte sjefen da, for sjefen kom etterpå og sa til Martin, det er det beste foredraget vi noen gang har hatt. Så tenkte jeg, stakkars, hva er den vant det her da? Så begynte jeg, hvorfor var det så bra? Nei, det var ingen som gikk, og bare en som sovna. Jeg tenker sånn at der er folk litt forskjellige, men det er noe med at man må ikke gi seg. Altså det her, man må behandle mennesket, ikke blodprøvene. Det er viktig at man følger opp, og at man får den hjelpen man skal ha. Har man en fastlege man ikke er fornøyd med, så må man jo prøve å snakke med en fastlege det gjelder. Og jeg tenker, i Norge, hvis du er så heldig at det går faktisk an å bytte. Men her er det viktig at man også har en litt sånn holdningsundersøkelse med seg selv. Altså, prøv å ha en holdning til deg selv som sier at hva trenger jeg nå? Jeg tror det er viktig at måten vi snakker med oss selv på, det har mye å si for hvordan vi mestrer stresset vårt. Mange får jo beskjed om at du må puste med magen og tenke positivt. For dem som tenker positivt og er veldig positivt innstilt til livet, så er jo det veldig bra. Men positiv tenking i seg selv, det er ingenting som henger sammen med det og at man har det bra eller at man er mindre stresset. Slik at jeg er litt opptatt av at folk tenker litt ulikt, og det er ikke noe krav til positiv tenking. Positiv tenking i seg selv ikke svarer på å bli lykkelig. Så det er det jeg fokuserer på, å prøve å ha en anerkjennelse av at folk tenker litt forskjellig. For eksempel, man kan være pessimist. Ikke forvent at det går så bra. Men da kan man også være lykkelig. Så det går an faktisk å være en lykkelig pessimist. Så forventningene er viktige. Man kan jo håpe at det går bra, håpe at man har det bra, men ikke alltid forvente. Slik at positiv tenking, det er ikke kongeveien til å være lykkelig. Men dette er en studie faktisk fra Australia som spør hva er mest redd for i livet. 29% svarer døden på fjerdeplass. Hva er det verste for dem? Å stå her. Det står foran folk, det er verre. Hvis man ønsker å få presentert forskning og kunnskap på en morsom, inspirerende og kanskje artig måte, så kan man jo ta kontakt med psykolog Berge, for det er det jeg prøver på, å formidle forskningsbasert kunnskap på en underholdende måte.